Ja, riktig god morgen, mine venner. Dette er den siste kaffebloggen på en god stund. Jeg kanskje kommer tilbake. Jeg får se. Jeg må si, jeg ble veldig deprimert når jeg leste i kommentarfeltet at jeg ble kalt for rasist. Jeg rasist? Jeg er så for alle raser. Jeg er mot alle religioner, men jeg er definitivt ikke rasist. Og så er jeg veldig imot Åse Kleveland og det faenskapet hun sammen med Gunnar Haugland og Jostein Solan lagte til for 20 år siden. Dagens kaffeblogg skal kun inneholde en eneste ting. Det er de siste 8 minuttene fra kulturkanalen NTV og starten på drittfaenskapet, den korrupte TV-stasjonen TV Vest. Så god fornøyelse. Mitt navn er Arild Helgeland. Jeg har vært redaktør for ETV i 5,5 år, og dette er min siste dag som redaktør. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Det er ikke noe vi på noen som helst måte har valgt. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Vi ville gjerne fortsatt og sendt de programmene vi har blitt kjent for all fremtid. Men nå blir vi tvungne til å innstille våre sendinger. Det kan du som ser på være med å forhindre med å sende oss støtteerklæringer. Du tar et postkort eller et brev, så skriver du «Jeg støtter ETV», og så sender du det i posten til oss. Det er ETV Nedre Blåsenborg 3 40 13 Stavanger. Og du kan også samle inn underskrifter, lage til en underskriftsliste, samle inn underskrifter i foreningen, i klubben, i menigheten, på skolen, på jobben. Jo flere underskrifter vi får til støtte for vår virksomhet, jo større sjanse er det for at vi kan komme tilbake noenlunde raskt. Og det er aldri for sent å sende støtte. For det om vi nå slutter sendingene, så tar vi gjerne imot støtte om både 1 og 2 uker, og både 1, 2 og 3 måneder for den slags skyld. Så bare fortsett å sende støttebrevene til oss. Og det jeg skal si nå, det hadde jeg egentlig ikke tenkt å si, men etter en lang samtale med en seer på telefonen i går, så ja, da lovte jeg å si det, sånn at det da er det ikke noe vei utenom, nå må jeg si det jeg har lov til å si. Jeg skal bare først poengtere at det viktigste er støttebrevene. Altså det er underskriften din som er viktigst. Men en annen ting er at vi har jo drevet ETV for egne penger i 5,5 år. Vi har hatt en del reklameinntekter, de har dekket ca. halvparten av driftsutgiftene. Den andre halvparten har vi betalt selv av egne midler. Og vi har faktisk klart å ende opp med litt gjeld. En gjeld som vi skulle betalt ned med hjelp av inntektene utover våren og sommeren. Men siden det nå er slutt, så får vi aldri inn disse pengene. Så vi sitter med en gjeld vi kommer til å merke resten av livet for å ha drevet ETV. Det var ikke helt meningen. Så hvis du har mulighet til å støtte oss med noen kroner, det var det jeg lovte den seeren som ringte i går og sa, at vi trenger faktisk litt kronasjestøtte også for å bli kvitt gjelden, sånn at vi kan raskere bli i stand til å komme tilbake. Som sagt, hvis du er i stand til å støtte oss med noen kroner, så har vi konto i postbanken. Og kontonummeret er 0539 389 7238. For det hadde jo vært herlig å blitt kvitt litt av den gjelden som vi har fått, og som vi nå ikke klarer å bli kvitt, siden vi nå plutselig og uten noe logisk grunn blir tatt av lufta. Men som sagt, det viktigste er underskriftene.
Det er først og fremst underskrifter vi trenger. Men som sagt, kan du hjelpe oss med noen kroner, så er ikke det av veien det heller. Men som sagt, underskriftene er viktigst. Send støtteerklæringer, det er det viktigste. Så skal vi gjøre alt som står i vår makt for å fortsette disse sendingene. Vi vet at det er mange som er, ja, jeg vil nesten si avhengige av våre TV-sendinger. Og når vi nå blir tatt av lufta, så er alt du kommer til å få se, det er et videospill. Poker, hvor du må bruke telefonen og et ganske dyrt betalingstelefonnummer for å delta. Det er det som kommer til å erstatte våre sendinger. Da vil jeg bare få lov å takke for oss, på vegne av alle ansatte i ETV, både nå og tidligere. Vi føler at vi har gjort en samfunnsnyttig jobb, og vi skal gjøre alt vi kan for å komme fort tilbake. Og med dette så må vi si takk for oss her ifra Evangeliesenteret TV for denne gang. Vi rekker vel en sang helt på slutten, men før det, Lise og Ludvig, angående det som har vært vårt hovedtema i dagens sending, mobilisering av kristenfolket for kristen TV. Kanskje vi skulle legge hendene våre på disse brevene, og så kan du som ser på også være med og be at det kan lykkes for det kristne TV-arbeidet. Kjære Herre Jesus, vi takker og priser deg. Takk at du har åpnet veien for oss, Herre, så langt. Og vi har fått lov å vært med og brakt evangeliet ut på TV, Herre. Og nå ser du, Jesus, vanskeligheter som har kommet. Men Jesus, takk at du har ikke sagt det siste ordet. Og du er den som virkelig kan åpne kanalene, Jesus. Takk at du skal røre ved hjertene, Herre, til de som styrer og steller også. Og at de da kan gi oss en mulighet til å fortsatt å være på lufta med dette glade budskapet som evangeliet er. Amen. Offentlige sykehus. Institutt for kreftforskning ved Radiumhospitalet slår nå alarm på grunn av manglende kontroll med kreftfarlig kosmetikk i Norge. Instituttet mener rester av det kreftfremkallende stoffet akrylamid ofte finnes i produkter laget i Europa og USA, skriver Bergens Tidende. Statens næringsmiddeltilsyn innrømmer at kontrollen med dette stoffet er dårlig, og har nå tatt kontakt med nabolandene og med vitenskapskomiteen i EU for å kartlegge problemet. Simon Wiesenthal-senteret for oppklaring av nazistiske krigsforbrytelser krever at regjeringen i Schweiz må åpne for innsyn i hemmelige konto i landets banker. Ledelsen ved senteret mener dette er nødvendig for å finne ut om kontiene inneholder penger som er stjålet fra jøder. Det var P4-nyhetene, Kjersti Morseth.
P4s morgensending gir deg nyheter, aktualiteter, underholdning og mye god musikk. 8:30 Vi er i gang med den siste bordsetninga i dagens radiofrokost i P4. Her kommer Take Six og Ray Charles. Ja, det var det. Jeg skal ta med denne dokumentaren nok. Så dere får ha en riktig god resten av fremtiden, holdt jeg på å si. Jeg tror ikke jeg orker lage flere kaffeblogger. Jeg aksepterer ikke å bli kalt for rasist. Jeg kan godta mye, men ikke akkurat det. Her er luften som er for alle. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det så fremgår den der kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flytt. Det er ikke det vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøntal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi TV. Alle som kom til TV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. Ettermiddagen her er lørdagen, så vi heter 100 beltevåpning. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, TV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten skyld å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på TV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenter. Vi har mottatt
en veldig respons på det. Med folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom TV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan du så. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punkten og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig SuperVS-kamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Ja. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Jeg har noe å holde på med for det. Jeg har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Det produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flamme og Lundqvist. Slå på strømmen på videospilleren. Slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter.
Det var NRK. Nei, det var TV2. Det var TV Norge. Og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det innfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at vi ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det vondt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at jeg blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen.